Hei, nå skal vi vise deg hva du kan forvente deg etter en vega på Ebbetun leirskole. Først litt om hva det er på Ebbetun. Her er hovedbygget. Noen av hyttene. Fotballbanen. Beachvolleybanen. Ebbetunhallen. Og elva Otra, der du kan bade. I hovedbygget er det for eksempel spillerom og matsal, der du får veldig god mat. På mandag får dere litt informasjon og tildelt rommet deres. Før det er klart å teste kanoene på en liten tur. Og hvis det er tid, så er det en liten tur i skogen. På tirsdag er jeg klar for den lange kanoturen opp gjennom elva Otra. Sometimes I get a good feeling, yeah. Get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. Oh, no, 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 I get a good feeling, yeah, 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 yeah. Kanskje er dere så heldig at dere får se fiskerne. Denne er nemlig reier oppe i toppen av et tre midt i elva. Senere om kvelden er jeg klar for fotballturneringen i Ebbetunhallen. I fotballturneringen er grilling enten i grillhytta eller ute med bålet. På onsdag er det et av de største høydepunktene, nemlig rafting. Først fikk vi sprutet som vi ville på hverandre før vi satt ut i stryket. To runder fikk vi hoppe fra steinen og kjenne på de sterke strømmene i vannet.
Etter det fikk vi besøk av Mineralparken, og så jeg på mange flotte steiner. To kvelder stod vi på underholdningen selv. På torsdag prøvde vi først å finne fine og sjeldne steiner i mineralstien. Senere på dagen kjørte vi go-kart. Det var veldig kjekt. Og badinger ut i sklia var veldig kjekt, men litt kaldt av. Skria på land var veldig gjeldig. Ellers kan du for eksempel fiske. Ro. Ro, ro, ro din båt, ta din åre fatt. Vuggene, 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 vuggene over Kattegatt. Ro, ro, ro din båt. Snoba litt i kiosken.
Ellers kan du bare nyte livet i hyttene. På fredag er mange av trøtte og slitne etter kjempesjekke veker. Det er på tide å stå. Det jeg synes var gøyest var å kjøre go-kart, for det gikk veldig fort. Og det var veldig gøy fordi man kjørte forbi andre. Og så det som var veldig morsomt å ha her på lærerskolen var den hallen der borte og lekekassen. For da fikk man gjort litt aktiviteter. Det som var gøyest på lærerskolen, det var når man, på kveldene, når man kunne være med hvem man ville og gjøre nesten hva man ville. Jeg synes det var gøyest på lærerskolen var go-kart. Det gikk fort og jeg kunne kjøre forbi andre. Jeg synes go-karten var best, for da kunne du kunne kjøre fort, og jeg elsker fart. Jeg synes det morsomste var rafting, og ja, det var litt av hvert. For eksempel i dag hadde vi hakket stein og fant mye. Vi fant masse pyrytter. Det er som med små terninger da, på en måte terningsteiner. Kanskje blir det tid til en natursteg, men uansett så må du si ha det til alle de nye gode vennene dine. Og så må du ta med mange gode minner hjem. I cannot live without you, and you could not take the fight. Cheerio, cheerio.